Hjertelig velkommen til en nesten 7 timers lang TV-sending her ifra Moster og Birger Brålsen. Vi skal ta dem med gjennom de første 4 timene her fra Kaja Vilpedalaneset. Ja, en spennende ettermiddag med spennende gjester og innholdsrikt program. Ja, og hvis du lurer på hva du skal se på, så er det markering og jubileum av kristenretten. Tror du folk vet hva det er for noe, Birger? Jeg tror nok noen har fått en anelse, men mange har ikke peiling, rett og slett. Og det er jo fordi at det har vært lite fokus på det, både i lærebøker og skoler og så videre. Men viktige ting skjedde. Ja, og vi kommer til å få mange flotte gjester innom her til å fortelle om dette her. Alt fra professorer som er førstemann ut om ikke så lenge, til representanter fra... kirken. Ja, kirken, ja. Og det katolske kirken, politiker, Kjersti Toppe. Ja. Så, ja, og så setter vi fokus på hva som skjedde på Moster i 1024. Og hvilken betydning det har hatt for landet vårt. Ja. Og det som vi kanskje tar for gitt, mange av de verdiene vi bygger på, og som vi nyter godt av. Som vi kanskje tar som en selvfølge, og jeg tenker, man hører kanskje at det... Vi vet, ja, kristen, hvordan ble Norge kristna? Jo, med sverd. Men det er bare en liten prosent av hva som skjedde. Ja, for det var jo en vikingekultur, der det var hevn og drap, og ja, de reiste rundt og plundret, rett og slett, på tukt. Men så ser vi at det kom et skifte med Olav den Hellige her på Moster. Så det har skjedd mye med han, og det skal vi få høre litt om. Men hva som da egentlig, det er jo en radikal skifte av samfunnsstrukturen og verdier og tankegang, bare ikke minst hvordan man tenker på det man tenkte på før, og så blir det introdusert noen helt nye verdier og tanker. Ja. Revolusjon er ord vi kan bruke på hva som skjedde, etter at de fikk et møte med Gud. Ja. Og det er klart at man kan jo egentlig ikke kristne noen med sverd. Nei. Det begynner kanskje, for det var en maktovertagelse, men siden så ser vi at det grep hjertene, budskapet og verdiene, og det fikk prege samfunnet. Og det er virkelig noe både vi som står her, og så har vi jo med oss altså, live med venner spesial fra Kristenmedia Norge fra 7:00, så er det jo Bjarte Ystebø og Tone Haukeland Mork som skal ta dem gjennom 2 timer der oppe fra Sion Moster, og vi har verdinytt Torbjørn Nordgaard, som er en utegående reporter, skal få se litt fra både pinsesteven og forskjellige som har skjedd opp til nå da. Ja. Spennende. Og så har vi også Tor Håvik sine programmer om kristenretten. Den hele miniserien kommer i løpet av i dag, altså nå de nærmeste timene, og vi avslutter med del 3 da, når vi er ferdige oppe på Sion Moster. Ja. Så vi håper jo at dette skal berøre du som ser på, at du vil følge med og se på dette, men at det blir mer enn en historie. Det blir at Gud får berøre oss gjennom denne kvelden, gjennom de som deler dette her, og at vi kan være takknemlige for arven våres, men at også må tenne noe, og at vi kan bære den videre, Elisabeth. Ja, og det er jo det som virkelig er vårt ønske og vår bønn, er at dette her ikke bare skal være en dag med flotte gjester og innslag og miniserie, og musikk skal vi etter hvert få også, med fra, vi var på Hamar Domkirkeodden i fjor, med Arild Stav og team, så det blir litt musikk av det utover, men med alt det som kommer da i løpet av denne dagen, så ønsker jeg at det skal bli noe mer enn bare en minnedag, at det skal virkelig tenne oss og motivere og mobilisere oss for at nå er det våre vakt, Birger. Ja, og vi trenger kunnskap, for uten kunnskap så går folket vill, uten visjon og uten kunnskap så går vi til grunne faktisk, sier Bibelen. Så vi trenger kunnskap, og vi trenger å vite at det er noen som har gått foran, kjempet gjennom verdier og fått menneskeverdet på plass, og fattige og kvinner og barn, og ting som vi ser var et problem den gang, er fremdeles et problem i dag, som også er vårt ansvar, å løfte fram disse verdiene og sette det på dagsorden igjen. Men du, vi må snakke litt om stedet vi er på. Her er jo, det er jo dine trakter. Vi er på Moster, og så har vi jo kongeskipet bak oss her, Birger, så her skjer det mye, men fortell litt om dette stedet. Moster og Bømlo, og vi skal jo intervjue ordføreren her, så vi får jo litt mer innføring i det, men Moster var jo stedet som i dag er på en måte et sted hvor man minnes det som skjedde, men i 1024 så var det et viktig sted. Olav den Hellige kom hit, samlet viktige folk i hele landet, fikk gjennom en kristenrett som har hatt og har stor betydning for det samfunnet vi har, og
Det er jo nydelig plass her, men det å kjøre inn og tenke på hva som faktisk skjedde her, ja, ja. Da får du litt sånn gooshud, gåsehud på norsk. Ja. Ja. Og virkelig tenke på i den tjenesten du har, både som pastor på Troens Ord Karmøy, ikke langt herifra, og du reiser mye rundt, Birger, og vi begge jobber altså, i media også. Mm. Vi merker at det noe på gang i landet vårt. Ja. Ja. Vil du si litt om det, hva du kjenner i ferd med å skje? Jeg tror mange kjenner på at vi har beveget oss bort ifra de grunnleggende verdiene, at det et samfunn der verdiene settes på prøve, men også at en ungdomsgenerasjon faktisk vil tilbake igjen til det som har vært med å bygge landet. Det en lengsel etter Gud, det en lengsel etter å kjenne, lære å kjenne Gud. Mm. Og da må vi som Guds folk være våkne og være med å gi. For det første så må vi være vekt selv. Mm. Vi må leve brennende for Jesus, vi må ha han som Herre i våre liv, også at vi kan få bringe liv videre. Mm. For det ikke nok med kunnskap, det må være noe som er av liv, og som formidler liv, og som fører mennesker inn i et bedre liv. Og det var det som skjedde. Ja. Ja, de fikk et annerledes liv, de fikk et bedre liv, og det ble en velsignelse. Så det så viktig den tiden vi nå lever, mer enn noen gang, å få se tilbake igjen, la seg gripe, la seg berøre, og så se fremover, og se vi har et ansvar, og forkynne evangeliet. Det skjedde, og det tenkte på Elisabeth. Utifra Moster så startet en bevegelse der kirker ble bygd, og i løpet av 100 år så ble det, sånn som jeg har hørt, ca. 1300 kirker, stavkirker bygd over hele Norge. Evangeliet ble forkynt, og det var starten på en forvandlingsprosess av fra vikingetid og terrorisme til, ja, til kristentro og verdsetting av mennesker. Og der også det ble sagt ifra Moster at Gud, han er alles venn. Mm. Tenk det! Mm. Ifra å være tro på guder som var sinte og hevngjerrige, til en Gud som var god og som vil være alles venn. Det er nydelig. Mm. Jeg tenker i vår tid så er vi veldig opptatt av at ting skal være bærekraftig. Vi skal ha bærekraftige mål. Ja. Og troen vår, den troen som ble født helt fra. Vi skal innom det, vet du, spørre noen av gjestene våre, ja, om de keltiske munkene som kom her inn til Iselja i sin tid. Og de har vært drevet av den hellige ånd, ledet av den hellige ånd. Og der, hvis vi kobler oss fra gudstroen vår, fra rota vår, så er vi ikke bærekraftige lenger. Nei. Og tenk det på Bibelen. Mm. Som de norske lovene, de 10 bud, retningslivet for liv og lære. Men det var en kar som kom til Reinar Bunke og sa, hvordan kan jeg tro på denne gamle boka? Denne gamle boka med de gamle liksom, historiene, hvordan kan dere tro på noe sånt? Og så sier Reinar Bunke at se på sola, sånn. Den er gammel den. Men den varmer fremdeles. Ja. Og den gir liv og håp til mennesker over hele verden i dag. Og sånn er det med Bibelen også. Mennesker som blir, lar seg gripe av ordet, og la seg forvandle, for det evangeliet er Guds kraft i frelse. Mm. Og det har vi tro på at igjen så må vi tilbake igjen til Bibelen og til Guds ord, og se at det får berøre land og folk. Mm. Når vi landet her i går, så hentet du oss på flyplassen, og så stoppet vi ved en spesiell kirke. Ja. Ja, vil du si litt om den? Avaldsnes kirke, ja. Mm. Ja. Den er jo en av disse vikingekirkene da, som ble bygd, og som var et hovedsete for vikingene og vikingkongene da, og har en rik historie. Og det har de langs hele kysten her, så er det en rikholdig historie, og kirkene står som et monument på en tid hvor evangeliet ble forkynt og forandret samfunn og folk. Mm. Og som du sier, evangeliene ble forkynt rundt om i alle kirkene som ble bygd. Ja, de fikk lover og regler, men det var hva evangeliet gjorde. Ja. Den sangen Gud signe vårt dyre fedrene, og ljos over landet strømde. Ja. Og det har vi tro på skal skje igjen. Ja, ja. Og som ikke Herren er bygningsmann, ja, så bygger vi forgjeves. Mm. Og derfor tror vi også virkelig viktigheten av å be for konge og storting, regjering, de som er i stillinger av innflytelse. Ingen blir bedre av å klage på de, selv om vi har litt lyst til det innimellom. Men de blir bedre av at vi ber for de, og at vi velsigner de, og at vi roper til Gud for nasjonen vår. Mm. Og du som er så, altså, bønn, Birger Wroldsen, og bønn, når vi hører det går som hånd i hanske. Hvor viktig det er, Birger, nettopp det du sier med bønnen, hvordan vi bruker tunga vår i den tiden, for vi lever jo, hvis vi skal være ærlige, da skal vi feire at vi er 1000 år med kristendommen, men vi ser jo landet trenger en fornyelse, og det begynner med bønn. Ja. Mm. Og en
kar som sa at han fikk så kjeft av kona, for så sa han til, ringte han til meg og sa, man blir ikke en bedre mann av å høre at man en dårlig mann. Og det, vi får ikke bedre politikere heller av å høre at de dårlige. Det klart vi må kunne si sannheten, men ved at vi ber, ved at vi reiser oss, ved at vi bøyer oss, og at vi roper til Gud for landet vårt, at Gud igjen må få være bygningsmann, at han igjen må få lov til å berøre kongers hjerter og de som i stilling av innflytelse, ja, så vi på god vei. Og tenk hvis alle som frelst og født på ny, alle som ser i dag, ikke bare ekspertkommentatorer, men begynner å be til Gud, begynner å rope til Gud, samles i menigheten igjen. Og det en tid for enhet, en tid for å samles, og det disse dagene her et vittne om. Her de fra alle kirkesamfunn, og alle samfunnslag for å feire nettopp kristenretten som forandrer Norge. Det var så bra, og med det, Birger, så skal vi invitere inn første gjest. Det en professor i rettshistorie. Ja, ja. Jørn Øyrehagen Sunde. Ja. Ja, en utrolig spennende, flott kar som har god greie på det han snakker om. Ja. Da det en stor glede å få ønske professor i rettshistorie, Jørn Øyrehagen Sunde. Velkommen til oss i studio. Tusen takk. Dette jo en fantastisk feiring, Jørn, og hva tenker du om hva som skjedde her på 1024 på Moster? Altså, det var kanskje en av de viktigste hendelsene for etablering av den norske staten slik vi kjenner den i dag. Og så må man jo huske at det 1000 år i Mulodon nå, så mye har skjedd, men det en formativ hendelse i statsdannelsens begynnelse, kan vi si. Ja, og kristenretten, Jørn, hva det for noe? Ja, vi kan dele det opp i egentlig tre ulike deler som glir over i hverandre. For det første dreier det seg om kyrkjøs organisering, altså plikt til å bygge kyrkje, vedlikeholde de har kyrkjegard, altså hele kyrkjøs infrastruktur. Ja. Og så har vi levereglene, at du skal døpes, du skal gravlegges på en kyrkjegard, du skal gå til messe, du skal faste på visse dager, så de konkrete levereglene for en kristen. Og så har vi det vi kan kalle grunnleggende verdiregler. Du skal bare gifte deg med en person, du har ikke lov til å bære ut barn for at de skal dø, og så videre. Det den samlet kristenretten. Ja. Og det var jo et enormt skifte, man tenker på vikingetida over til en prosess der kristne normer og verdier og regler kom inn i samfunnet. Ja, og det jo disse verdireglene som, og måten hvem de gjelder for, som på en måte utfordrer det gamle samfunnet, fordi vikingene hadde lov og rett, og de tok omsorg for sine egne, men de var utrolig brutale for de som ikke var en del av deres klan. Med kristenretten så kommer dette radikale påbud om at du har en neste som du også har ansvar for. Og det en helt ny fellesskap, mye større enn den gamle, og det på grunn av den fellesskapen at du kan på en måte begynne å bygge det som i dag blir Norge. Og så er det en ting til, som voldsomt radikalt, og en framann tanke for vikingene, for de gir makt rett. Ja. Og plutselig så kommer det en idé om at nei, det finnes grenser for din makt, og de grensene går ved din neste sin verdighet og rettigheter. Du har sagt tidligere at de fire rettslovene, alle har en del av de 10 bud i seg. Kan ikke du si litt om det? Ja. Ja, det en spesiell ting ved kristenretten på Moster, fordi i mellomalderen så det ikke alltid de 10 bud blir brukt som konkrete lovregler. Det en spesifikk engelsk tradisjon. Men den som formulerer kristenretten nok ikke Olav. Han er politikeren bak. Den som formulerer og tenker, det biskop Grimkjell fra England. Og han bruker de 10 bud som innfallsvinkel til de ulike rettsområdene, som har gjeldt handel, så begynner han med, vi skal ikke lenger ta ifra andre da vi vil ha, men vi skal handle det til oss. Og slik begynner han ekteskapsretten, han begynner rettene til trælerne, han begynner alle disse reglene med en av de 10 bud. Og hvilke grupper var det han ga på en måte verdighet eller verdi som før kanskje var helt nederst på rangstigen? Ja, det det viktige. Han gir rett og slett herren og trælen akkurat samme verdi. Ja. Og det ligger jo litt i dette som vi snakket om, kyrkjebygget og disse levereglene. Fordi trælen sin eier, herren, han skal møte til messa i samme kyrkjerommet, og de skal gravlegges på samme kyrkjegard som trælen. Og da var for deg en fullstendig framann tanke. Vi må tenke oss i 1024, ja, da ble herren lagt i haug, og trælen sukker ned i en myr. Ja. Nå ligger de kanskje maks 20 meter fra hverandre på samme kyrkjegard. Da blir du presset inn i en fellesskap du tidligere ikke visste eksisterte, men det den fellesskapen jeg tror Olav på jakt etter med kristenretten. Ja.
Ja, ja, så god. Det var jo også andre områder vi snakket om, at alle blir gravlagt på den samme kirkegården. Ja. Men når de kom i forsamlinger sammen, da var det også en del endringer. Ja, det stemmer, fordi ifra nå av så skal alle samles i samme kirkerom. Hvis vi ser på blod for eksempel, så vet vi fra sagaen at de frie blota for seg, trælene de skulle blota for seg. Ifra nå så skal alle samles til gudstyrkelse i samme rom, fordi de har dette til felles. De er begge barn av samme Gud. Når vi ser litt i perspektiv, Jørn, hva har kristenretten betydd for Norge, og hva nyter vi godt av i dag som en følge av det som skjedde her? Ja, la oss begynne med noe sånn helt grunnleggende. Vi har en velferdsstat, og det betyr jo at jeg betaler skatt. Ikke nødvendigvis for at jeg trenger sykehus akkurat nå og da, men fordi alle, da finnes det andre som trenger det, og de har kanskje ikke samme mulighet til å betale for den hjelpen. Det betyr at jeg har en plikt til å hjelpe andre. Da tar vi som helt naturligt, vi kan være uenige om hvor mye vi skal betale i skatt, men alle nordmenn betaler skatt i dag. Da er en umulig idé, hvis du ikke anerkjenner alle de andre i samfunnet. Fattig, rik, kvinne, mann, de du liker og de du sterkt misliker, som allikevel har noe grunnleggende felles med deg, de er mennesker. Og da får du en neste tankegang. Og du har ikke et statssamfunn, så lenge du tenker klan og ett og omsorg bare innenfor de grupper. Da er du nødt til å tenke at den omsorgsplikten, den går utover dine folk. Ja. Da er det som kommer med kristenretten, som er så radikalt den gangen. Vi ser det ikke i dag når vi leser kristenretten, men for deg den gangen var dette helt ny måte å tenke på. De bruker minst 250 år på å vende seg til den. Ja. Mm, for det har vært radikalt, så det er jo revolusjonen vi snakker om her. Absolutt. Mm. Og derfor er det også slik at kristenretten på Moster fikk ikke en konsekvens for år etterpå, eller 10 år etterpå. Det er en lang prosess, men gradvis så begynner individet å vende seg til disse tankene. Og når vi kommer ut på 1200-tallet, så ser vi nettopp dette radikale skiftet ved at vi får et omsorgssystem der bygda tar vare på sine fattige, uavhengig av familietilknytning og så videre. Og det er veldig radikalt også i en europeisammenheng. Vi har ikke verdenslige fattigomsorgssystem av den typen. Og der kan vi se litt på hva betyr kristenretten. Altså på ene siden, om Olav og Moster hadde funnet det lei, disse ideene ville komme. Kristen jo bredde seg over hele Europa. Men da at de kommer så tidlig, og at Olav blir kanonisert, og du får en helgens kraft, gjør at en del av disse prosessene kunne gå veldig fort, og få veldig stort omfang ganske tidlig i Norge. Vi skal blant annet huske på at trælhald i Norge er over inn 1170-1180. I Sverige skal det være i over 100 år lenger. Store forandringer, men til slutt, Jørn, Mosterhavn og Bømlo. Ja. Hvorfor akkurat her? Ja. Jeg tror det er to grunner. Ja. Det første er at Olav er på utkikket, ikke bare å forandre folk sitt verdisyn og fellesskapen i samfunnet, men han vil forandre hele det politiske systemet. Han innser at å forandre verdiene krever en ny politisk orden. De gamle lagtingene var han redd for, fordi der satte høvdinger, deres makt var knyttet til hedendommen. En ny religion truer deres makt. Jeg tror ikke han tenkte at han ville få særlig gjennomslag for kristenretten på gula ting. Derfor prøver han seg på noe så radikalt som å lage et nytt ting for hele Norge. Vi kan kalle det et stort ting. Ja. Og da ser han her på Bømlo. Dermed så får han etablert en ny politisk orden med et samlet ting som skal være overordnet de gamle lagtingene. Da mislykkes jo, han ble drept på Stiklestad, men det er da som er forsøket hans, og når han da skal velge en stad i Norge, så er dette om lag midt i leio. Altså, hvis du seiler fra Kvenangen i nord, som var Norges yttergrense, til Götaelv i sør, ja, da måste sånn om lag midt på. Og kommer du fra nord, så må du krysse Stad og Bjørnafjorden, kommer du fra sør, må du runde Lindesnes og krysse Boknafjorden. Det var ikke bare om lag like langt, men like strabasjøst å segle begge veier. Ja. Ja. Jørn Øyre Sundhagen, takk for at du tok deg tid til å komme hit. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det er flott å høre på Jørn Øyrehagen Sunde. Han har en sånn lett måte å forklare historie. Hvis man ikke er så glad i historie, så er det veldig interessant å høre på han. Flott å ha en professor som har en levende formidling av en viktig historie. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Så vi var veldig glad for at vi fikk snakke med han såpass tidlig, fordi da, det setter liksom litt lista for dagen dette her, å få professoren i rettshistorie. Ja. Mm-hmm. Men de har litt ulike vinklinger, og han satte virkelig, dette er jo
topp når det gjelder faglig nivå da. Mm-hmm. Og derfor så gir det en ramme for dagen. Mm-hmm.